Rune skal ha ordet rett etter meg, eller etter meg her. Han skal selvsagt snakke om Oslo. Men det beste eksempelet på høyrepolitikken er jo nettopp Oslo, for der har de styrt, og nå styr de sammen med Fremskrittspartiet. Der sier Erna Solberg i en debatt med meg for ikke lenge siden at vi svartmaler situasjonen i Oslo når vi sier at eldreomsorgen ikke er tilfredsstillende. Men i Oslo er det altså slik at det er så strenge medisinske kriterier for å komme inn på sykehjem at det naturlig nok ikke blir køer. Og jeg hører dere smiler, og jeg skjønner hvorfor dere ler det, gjør det. Men det er ikke noe smil av. Og grunnen til det er at vi skal forstå som landsmøte i det norske Arbeiderpartiet og som politisk parti hvilken stor underskog av problemer dette representerer for de eldre, deres pårørende og alle i Oslo under et høyrestyrt regime. Det er det politikken jo handler om, og la oss si, vi skal styrke fellesskap i Oslo, vi skal styrke fellesskapsløsningene, vi skal skape et annet og mye tryggere samfunn. Vi står overfor en utfordring som tilhører det store politiske bildet. Men som, jeg håper å si, Jens kunne snakket om, men vi var enige om at jeg skulle gjøre det. Fordi det også har en veldig relasjon til kommunevalget, arbeid i kommunene og hele det politiske Norge. Det handler egentlig om to store ord. Demokrati og klassekamp. Norges innvandringsbefolkning er nå på 365 000 mennesker. Noen har nylig ankommet landet på flukt fra krig. Mange er gift med norske statsborgere. Mange er født her. Andre har bodd her og arbeidet i 30-40 år. Ingen slike historier er også små deler av det norske samfunns nye historie. Det ligger i det jeg begynte denne talen til dere med, at vår historiske mål har vært å heve arbeiderklassen fra armod til velstand, og det har vi langt på vei lykkes med. Men nå er det i ferd med å vokse fram en ny underklasse i Norge, og det kan vi ikke tillate. Jeg ber derfor landsmøtet om å slutte seg til at det norske Arbeiderpartiet nå skal si ja til det flerkulturelle Norge. At det flerkulturelle utviklingen er bra for Norge. At det er en ønsket utvikling at vi får et mer mangfoldig samfunn. Og at det er forutsetningen for at alle skal med. Vi må forstå, og det er kanskje litt skrytete, men vi må si at det er, hvis ikke vi stiller oss i spissen for en slik ideologi i det norske samfunnet, så kommer ingen andre til å gjøre det. Vi har gjennom dette landsmøtet tatt et fundamental ledelse gjennom Jens sin tale når det gjelder en fundamental utfordring i det norske samfunnet. Dette er den andre, og la oss ta ledelsen også der. Hvilke verdier skal ligge til grunn for det norske flerkulturelle samfunnet?
Norge har et unikt utgangspunkt for å bygge et felles verdimessig grunnlag. Fordi vi har sterke felles arenaer i hele landet og i våre kommuner. Det er en ønsket med deltakelse på alle samfunnsarenaer. Universalnøkkelen til deltakelse er arbeid, og denne oppgaven skal vi nå løse. Men så vil jeg også si at på samme måten som vi har kjempet mot reaksjonære krefter i det norske samfunnet tidligere, skal vi også kjempe mot reaksjonære krefter i innvandringsmiljøene. Vår kamp mot det reaksjonære gjelder uavhengig av etnisk bakgrunn. Likestilling for innvandrerkvinner og homofile er stadig like aktuelle problemstillinger. Vi må kjempe mot kulturer som hindrer likestilling og tar krystallklar avstand fra overgrep mot disse grunnleggende verdiene. Det aksepterer vi rett og slett ikke.